Velkommen. Vi skal se på et nytt praktisk problem knyttet til geometriske tallrekker. Og vi skal se på et begrep som kalles for nåverdi. Vi tar utgangspunkt i vårt bileksempel, hvor det var slik at vi hadde jo kjøpt en bil som kostet 100 000 kroner, og så betalte vi da den ned med 5 innbetalinger. Og så var jo disse innbetalingene, de var like store. Så terminbeløpet, det var fast. Det var like stort. Og så hadde vi også en rente på 5% per år. Så alt dette her var perioder på ett år, altså vi hadde 5 innbetalinger, 1 innbetaling per år, og en årlig rente da på 5 år. Og da var det jo slik at etter at vi hadde inngått avtale med dette lånet, så etter første året så satte vi inn x kroner på kontoen til selgeren. Og etter andre året så satte vi inn x kroner på kontoen til selgeren, og så videre. Og dette gjorde vi da 5 ganger, en gang hvert år, slik. Når vi da hadde satt inn det siste beløpet etter det 5. året, så hadde vi da innfridd lånet. Nå er det jo slik at vi skal se på noe som kalles nåverdi. Og med nåverdien så mener man at det er det den verdien denne hver innbetaling ville hatt hvis man regner seg tilbake til det året man inngikk låneavtalen. Og da er det jo slik at hvis vi har en verdi da, la oss kalle den en nåverdi, og så ganger vi den med en eller annen vekstfaktor. Vi skriver bare VF, det er jo da for eksempel 1,05 hvis det hadde vært 5% økning, så får man en etterverdi, etterverdi. Og dette her kan jo være husleia nå, før økningen, så øker den med en eller annen vekstfaktor, og så får vi da husleia etter økningen, for eksempel. Grunnen til at jeg bruker nåverdi og etterverdi er fordi vi skal se hvorfor vi må bruke den utregningsmetoden vi skal vise nå. Og for å finne fram til nåverdien, altså verdien vi startet med, så deler vi bare med vekstfaktoren på begge sider, slik, og så forkorter bort. Og da ser vi at hvis vi tar da verdien etter en prosentvis økning og deler på vekstfaktoren, så sitter vi igjen med nåverdien. Og det er det vi skal gjøre her nå, fordi at de pengene, kan jeg skrive med blått der, de pengene vi satt inn etter ett år, hva ville verdien demsis vært hvis de da ikke hadde stått ett år på konto? Jo, det ville vært x delt på vekstfaktoren, som er da 1,05, for de har bare stått der ett år. Tilsvarende så ville da penger som har stått inne på kontoen til selgeren i 2 år, de vil ha en nåverdi, hvis vi da regner oss 2 år tilbake, x delt på 1,05 opphøyd de andre, og så videre. 1,05 opphøyd i tredje, for de som har stått på konto i 3 år, og x delt på 1,05 opphøyd i fjerde, og til slutt x
opphøyd i 1,05 opphøyd i femte. På den måten her sånn. Og hvis vi nå, altså det vi gjør her sånn, det er også å ta terminbeløpet, og så ser vi hva ville det terminbeløpet vært i det vi satte det inn på kontoen. Og det kalles da for nåverdi. Og da ser vi også her at akkurat som når vi regnet tidligere på dette eksempelet her, så har vi en geometrisk rekke med kvotient som er lik 1 delt på 1,05. Det er kvotienten vår. Ellers så har vi jo en rekke slik, A1, A2, og så videre. Og da har vi jo en formel for en slik rekke. Den er SN, altså summen av en geometrisk rekke med n ledd. Det er jo da det første leddet ganget med kvotienten 1 til minus 1 delt på kvotienten minus 1. Hvis vi skal se hva summen av de fem første ledda her vil være, så ser vi at det blir det første leddet, altså x delt på 1,05, ganget med kvotienten, som er da 1 delt på 1,05 i n-te, og n er 5, minus 1, delt på 1 delt på 1,05, jeg kan godt sette en parentes her, minus 1. Og hvis vi summerer opp det her, så skal vi da komme fram til det beløpet vi opprinnelig lånte. Og det var 100 000 kroner. Og da sitter vi igjen med en ligning hvor vi kan løse denne med hensyn på x. Den blir ikke så enkel, denne ligningen, men den er fullt mulig å løse. Og hvis vi løser den, så får vi at x er lik 23.097. Og det stemmer veldig bra overens med det vi regnet ut på det forrige eksempelet. Og vi ser at vi kan velge egentlig hvilket år som helst for å komme fram til riktig terminbeløp. Men nå har vi altså gått via denne nåverdien, og det er da altså verdien på det tidspunktet vi tok opp lånet.